altså 6 gjør oss klart for start. Ah.
Det er de å kjøre frem, og klasse 5, vær snill også å kjøre frem. Umiddelbart. Be førerne være snill å følge på nå. Brunner Tone her. Ja, flott og trekk, men det jo en utsvikling ut dette her. Det litt forstyrret, det ikke tida til to, dessverre. Seks elve. Et på foregående kjører. Og flytter litt i gjenga der også. I det samme 600 andre. Kommer du snart, da kommer du bare til å ha den på sin lille. Siste mann i klasse 6. En herremann ifra Valdres. Thank you.
Jostein og TV er inne I manesen. Thank you.
7 på Nilsen. Erik Flassen kommer her. Det Herman som har vært bygget av år. Den gjør et comeback. Han kom I fjor, men da han virkelig sett her I sin år. Nå det på den fjor. Det golf den Herman der. Mester altså, og får teknisk, ja, fikk et eller annet problem, tror jeg, I det hoppet, og så får vi stopp her. Da det venstre, Julia. Og så det Bråten som inne, Anders Bråten har vi kanskje to dere. Nye farger. Skal med I EM-sirkus, ser alle rekker oss. Altså, kutt på det.
Rune Høljenseth fryser i Nordic Quattro hele løpet. Yeah.
Spørsmålstegn der. Terje Borstad kommer her. I sin... Stor bil av Abed oppover i løpet da. Har jo lang, lang fartstid der i Borstad. Som kommer her, dere. Ja. Åh, for et bra hopp. Her det nye bakkerekord. Det er det nye bakkerekord. Hopp, hopp, hopp. Helt ned i svingen her, da. Her kommer en etter han nå, etter han. Ja, det ikke så langt. Vi husker han gikk rett kostsvart. Det den bilen som passer til å være best. Kom her da, Råserud. Det to sengene. Det er en Nissan. Kommer det her.
så galt. Han har bra driv så langt I hvert fall. Åge Flugere I fra Kongsberg igjen på en skjære her og løpet. Det I dørkont her. Sånn, Håvard Østheim. Havlan I 244.
Tom Christian Zin kommer her. Mr. Berming is here in the back, Citroën Kjøren coming out. Best of the school. He's here, Citroën. Det ble tatt turen din hele verden. Paul Tolsberg kommer her. Paul Tolsberg kommer her. Thank you.
Aude, Øystein Høland.
Gjennom bakfingeren, bærer.
bak og for for det virkelig var Kjetil Bakken med Støvann Dørt, Rødlag inn I løpet av Oh,
Og her kommer Truls Gudmundsen.
kommer här i sin gång. Och ser vi lite om mästerskapet i fjol. Så det är Asgeir Tarras som tog andra platsen och Knut Øystein Haaland tog bronsplatsen i NM. Hansen
Aremark på plass. Lokalkjører Askelep altså. Vi får fokus.
1-0-2 på oss. 1-0-2. Det kan være Hadelandsgjengen da, det må gå an det der. Det virker så til den stille opp, kommer her I sin Lexus. Ja, hopper seg inn. Kan vi gi en 3x70 I stil på denne klasjen? Hadlands gutten Rune Engelsvold I draget, kjørte inn til en... Skal forbedre det, hadde punktering. Panservagnen fra Vålebanen. Herbjørn Haug kommer der.
fra hoppet her, Bjørn. Martin Stenberg her. Han har
strekk. Ruller noen stein og sånn ut i veien der, så dere får sitte godt opp av kanten der, så dere er snille.
Kim Mishimishi Lance kommer her. Jeg klar til å kjøre. Han kjørte inn på 1 minutt. Start på 504 kommer her. Din Subaru. Bare gjør seg han litt en tid blant 1-0.
short par som løper. Og det da... Det er helt bra det der. Stopp, det kommer inn. Og Larsen dekker.
sin form. Første gang han kjører bakgrunn på denne rien. Det første gang gutten kjører bakgrunn, tenkte jeg. Norske flagga kan jo trengs. Good.
Yeah.
Det er jo noe overgående greier.
juniorer, hvor du bare står på. Og en alvorlig karriere bak seg I norsk motorsport da.
Gardermoen kjører, kommer fra Hamar, kjører en Lexus. Det ingen sånn som kommer her. Det borte staten gjør bakken. Det ligger Nyberg. Det er nå Telemark-gutten, nå står det.
Ole Helleberg kommer opp her I sin Mercedes nummer her. Thank you.
Det er Subaru kommer her.